Hallo Løken, og velkommen til en liten video. Det blir dessverre ikke noe mandagsshow i dag, det er fordi når jeg skal prøve å eksportere den videoen, så blir alt stoppet, og filmklippet har blitt ødelagt. Så det var litt av en nedtur. Men jeg kom på noe som synes jeg er veldig kult, og som jeg fikk i post i dag. Se her! Det er hashtag headset challenge. T-skjorte, som er for hørselhemmede landsforbund. Og du lurer sikkert på hvordan fikk du den t-skjorte? Jo, nå skal du høre. Jeg husker sikkert at jeg har tatt sånne headset challenge for 10 måneder siden, da jeg spilte Fortnite på Fortnite uten lyd, og jeg kom på andre plass. Ja. Og så sendte jeg den linken til landsforbundet, og det sier at, og de har sagt at jeg er utrolig imponerende om jeg klarte å komme så langt. Så de sendte meg den t-skjorta her. Det er jo en veldig flott gave da. Vel, og så har jeg en liten ting, er at når du spiller, så er det faktisk veldig greit at det tar noen pause noen ganger. For eksempel når du spiller med headset, med høy lyd, så ta ofte headset-pauser. Ta av headset, og så gå ut og ta deg en frisk luft. Det er en anbefaling til dere. Vel, det var alt det, så får jeg ønske dere en fin dag videre, og så får jeg håpe at det blir en mandagsshow neste uke da. Ok, ha det bra.